Ja, hva heter en Boba Fett er? Du vet skipet hans, han er skip, ikke sant? Husker du hva det skipet hans heter? Nei, jeg husker ikke hva skipet til Boba Fett heter. Nei, heter altså, du snakker om, du snakker om han Bounty Hunter-duden i ja, Star Wars. Ja. Han har et skip som heter Slave One, slave 1, ikke sant? Ja. Og nå har jo Disney fått rettigheter til Star Wars, så nå skal de forandre på det navnet. At vi kan jo ikke kalle noe for slave 1, for det er jo diskriminerende. Tenk om noen føler seg truffet med slave 1. Så nå forandrer de på skipet, navnet på skipet til Boba Fett, bare av den grunnen der. Gjerne Disney. Ok. Dette er et skip som har hett i Slave 1 i, hva da, 40 år nå. Ja. Og så skal de jo, nei, Disney eier det da. Nå hvis det skal være mer barnevennlig, kan ikke ha noe diskriminerende her, så det er ikke noe slave greier, altså. Nei. Det er jo bare fuck sånn, Disney. Det er bare sånn det funker, Atle. Nei, fuck. Disney, det ødeler de fucking barndommen på å ta bort det skipet som alle Star Wars-fans har kalt Slave One. Og nå skal de ta bort det greia der, for de mener det er diskriminerende. De har ikke noe rett til å forandre på noe som har blitt established tidligere. Nei. Fuck Disney. Jeg hater Disney så jævlig. Jeg hører det. Ja, vi skulle ta en bounty. Jeg har åpnet posten forresten. Ja, nei, jeg loader inn. Jeg må stikke til Emerald Station egentlig, fordi jeg må hente noen potions og sånt. Kanskje fans. Nei, det er helt sykt hvordan, hvordan Kina får kontroll og sånt over media. Ja, det også er noe med det der. Disney skal jo lage en egen Star Wars-serie bare for kinesere. Ja. Med kinesisk språk og kinesisk skuespiller som er bare for Kina. De får jo special treatment på grunn av at de skal tjene penger på det. Men jeg spør deg... Jeg har så litt respekt for dem. Jeg spør deg da, altså hvis du satt liksom i styret for Disney for eksempel. Ja. Og du vet at liksom, det handler om penger, det handler om resultater, og så får du liksom beskjed om sånn, nå skal du backe det her. Du får rett og slett beskjed om, nå skal du backe det her sånn. Og hjelpe oss med liksom, å flytte markedet til Disney. Eller så må du finne en annen måte vi skal tjene de pengene liksom. Du skal huske at Kina har 1,4 milliarder innbyggere. Så det må være en jævlig god plan du har i så fall, hvis du skal klare å matche det de kan gi oss. Hva sier du da liksom? Hæ? Nei, jeg liksom, bare helt dønn ærlig, da jeg hadde sittet her så hadde jeg ikke hatt mitt politiske syn på det, så jeg hadde sagt at nei, vi finner en annen måte å gjøre på, spesielt hvis det gjelder Star Wars da, noe som er veldig spesielt, men andre Disney-ting, ja, greit da, for det er ikke mange som kommer til å rulle seg i grava for å si det sånn da, hvis du gjør noe med det. Nei. Men sånn som Star Wars, som har eksistert såpass lenge nå, og hvis vi skal liksom gjøre dette bare for Kina, så mister vi en hel halvparten av andre Star Wars-fans over hele verden. Det ville jeg faktisk tenkt at det er kanskje ikke det lureste å gjøre, for at nå, du ser jo hvor mye kritikk Star Wars får, du ser hvor mye folk klager, og hvor folk sutrer, og hvor mye slang det får, eller, og alt det greiene der, det påvirker veldig. Folk boykotter jo ditten og datten fra Star Wars Disney, liksom, på grunn av de valgene de har tatt for å gjøre det, for å tjene mer penger på det, eller gjøre det mer tilpasselig for Kina, for eksempel. Ja, men du forstår at moralen forsvinner når det handler om så mye penger. Nei, men tingen er det at, som meg da, som selv som er Star Wars-fan, så hadde jeg stoppet det. Nei, vet du hva, det hadde jeg ikke gått med på. Hadde det vært Marvel-greier, så hadde jeg gitt blanke, for det er liksom noe som jeg ikke har noe sånn skikkelig dyp interesse for, men det er noe som er litt sånn globalt, som handler litt om selve verden. Star Wars er en fiksjonverden. Der er det ting som har blitt etablisert, mens Marvel, der kan du på en måte gjøre litt sånn som du sier da.
Ja. Men Star Wars ville jeg ikke gjort. Jeg ville ikke rørt Star Wars med å forandre på ting for å tilpasse en spesiell befolkning i verden, for da blir resten av alle Star Wars-venner i verden, de blir jævlig snytt og jævlig forbanna, og de kan ta hardt igjen, som gjør at det, okay. det kommer de til å kjenne på økonomisk. Ok, jeg tror det du prøver å si, liksom, er at Marvel ikke er så etablert som Star Wars, da. Ikke på samme måte. For at når du lager Marvel handler om ting som skjer i vår verden. Da kan du på en måte lage noe som er hva som skjer ting i Kina. Du kan ha ditt og datten som handler om Kina, for eksempel. Det kan du ikke gjøre med Star Wars. Du kan ikke lage en egen Star Wars-ting for Kina, eller sensurere, ja, det gjelder jo egentlig alt også, det er ikke bare Star Wars, men sensurere diverse ting i Star Wars for at det kinesiske eller kommunistiske partiet skal si at det er ok, liksom. Er du klar til bounty, forresten? Ja, jeg er klar. Da vil de bare pushe på, så til slutt så mister den, må du velge. Skal vi bare ha Star Wars for Kina, eller skal vi ha Star Wars for resten av verden? Til slutt så kommer det til å komme til det. Det er det det ender med. Ja, men nå er jo Kina allerede 25% av verden. Ja, men de var jo ikke så interessert i Star Wars første gang. Når de først kom på Kina, så var de bare Ja, men det blir det jo. Det blir det jo når de lager Star Wars spesielt målrettet Kina. Ja, men tingen er at hvis de skal forandre på ting, de fokuserer på å gi produkter Star Wars ting til Kina enn vi som er Star Wars fan her i ellers i verden, da. Ja. Så må så blir vi snytt for at de skal fokusere på kineserne, og det synes jeg er dårlig gjort. Det er ikke riktig. Killing good folks in this. Nei. Bare for de skal behage CCP, liksom. Fuck CCP, altså. Det der jævla kinesiske kommunistiske partiet der. Hele Kina kan ikke bare komme og forbanne en meteoritt og bare sende en skikkelig katastrofe rundt hele Kina, rundt Nordkorea. Hadde bare det truffet hardt. Når du snakker om det, du vet at det er akkurat 100 år siden CCP var formet. Ja, nei, jeg vet det. Det er det her, ja. Eller 100 år siden kom ikke de... Nei, det er 120... Kom de 1920? 1921. Det er 100 år siden Mao Zedong... Ja, for det var jo... Det er 100 år siden Mao Zedong hadde den der... hemmelige møtekonferansen liksom sammen med de founderne av CCP. Ja. Var det ikke... Jeg mener det var en borgerkrig også, skjønner du? Ja, det kan godt hende. Jeg kjenner ikke så mye så bra. Jeg vil du ta det silent? Nei, jeg var på vei til å kaste øks på, men du tok jo det fra. Hans lag, altså. Jeg er åpnet nå. Nei, Kina, det er noe jeg har null respekt for. Jeg har ikke lyst til å besøke landet på grunn av at det bare propagander CCP. Ja. Nei, men det er det samme med meg, liksom. Jeg har ikke lyst til å besøke Marokko, fordi jeg har ikke lyst til å støtte det systemet der, sånn. I islamistland. Stakkars Taiwan, ja. De blir jo presset av Kina hele tiden, for de mener at de skal være en kinesisk stat. Sammen med Hongkong. Ja. Det synes jeg er jævlig trist. Hvem skyter du på, egentlig? Ser du ikke? Jeg bare skyter til det. Skyter hvis hun skyter bak meg.
Jeg blir skyte inn, nei! Ja. Jævla for faen! Ja, jeg sa at du skyter, jeg står jo på maskinen, jeg får ikke skyte bakover! Hvorfor står du der da, hvis du blir skutt på det, liksom? Fordi jeg skyter de som er foran, men du for faen, ass! Patrick, du skal ta de som er bak meg, så tar jeg de som er foran, for jeg har fucking maskingeværet. Da skal ikke du løpe i mitt skuddlinje frem og tilbake borte, når jeg har en clay shotter med minigun. Fine. Da skal du dekke meg bak. Fine. Jesus Christ, det er jo first rule military. Vi prøver igjen. Jeg gir suppressing firepower, og du dekker meg. Ja. Forsøk nummer to. Ja, men det er jo ikke noen checkpoint. Du tar det silent? Nei. Så den hakker sånn når jeg driver og... ...bruker. Hva faen? Det er liksom ikke å... Dekker du meg da? Ja, jeg prøver at jeg har fortsatt en fyr her sånn igjen. Ikke. Jeg vet faen hvor det er den igjen. Det er bak deg. Sånn. Jeg må ha hvertfall maus her nå hvis jeg skal dekke deg bak der. Skudd på, ja. Det er faen typisk. Dekker du meg bak? Ja, jeg står der nå. Heavy fire. Ja, så gå vekk da, for faen! Står og dekker deg som faen her sånn og skyter hodet av folk. Ja, så skyter du jævlig mange foran deg. Jeg ser ikke flere her i hvert fall. Men bare bli der et dekk på nå. Ser ingen det. Der er du. Du spawner nå. Jeg klarer ikke å dekke alle sammen, rett og slett. Det er for mange. Det er mange her fra vår, så jeg tror ikke vi har flere av det bedre her borte heller. Prøv å stikke, Atle. Stikker han? Sånn. Det er greit. Det er jævlig mange som kommer her, så... Ja, jeg løper etter den.
Du kommer folk bak deg også. Ja, nei, hvis du kommer for mange, så får jeg bare stikke. Nei, jeg tror ikke han stikker av. Mange. Ah, han dev, du drepte den jo. Faen. Ja, ja. Du sa han var langt unna at han stakk nå, ja. Ja, han var jo det, han stakk, han, han var på vogna, og så kom han hit. Ja, ja. Vi får ikke mission fail. Nei, i hvert fall en ting det da. Det gikk jo ok nok det da, skulle bare ønske vi hadde tatt den I livet. Men det kan vi gjøre neste gang. Da burde den her I teorien være 5 stjerners bounty neste gang. Ja. Så da jeg spent på om det vil være flere bounty targets, eller om det bare han. Bare han. Da må vi nok ta den I livet, hvis det mye på Nick. Det jo ikke alle legendaryen man må ha I livet på 5 stjerners. Redben trenger... Redben, Redben trenger du ikke ha I livet. Sergio trenger du heller ikke ta I livet. Han faen meg den tøffeste bountyen, ass. Hvem Sergio? Sergio, det han sniperen. Fordi du har... Fordi de, for det første så har de high ground på det fjellet. Og for det andre så kan du ikke retrette uten å trigge en sånn her mekanisme som sier at Bounty target is escaping, selv om de står på samme stedet. Det blir bare den bountyen her, jeg må nødt til å fikse oppvaskmaskinen min, det renner vann ut av. Det greit, du. Du vil ikke ta... ok, det greit. Nei, det renner vann ut da, men jeg må nok fikse det. Nei, det registrerte først nå, når du sa det. Ja. Ja. Jeg har slått av soundtrack I Red Dust. Jeg litt lei av det. Fuck you, ja. Gjorde du ikke det? Nei. Yes, $70. Det var ikke mye. Tror du vi får mer for, for det legendary, ja? Ja, men du skal huske at for det første så... for det første så har vi... ikke tatt den I livet. Ja. For det andre så... for det andre så var det ikke 5 stjerners. Nei. Så jeg tenker det en del mer på 5 stjerns, og hvis vi får en I livet, så det nok det dobbelte, kanskje $200 eller noe. Ja. Nei, jeg må sjekke hva som greia med vaskemaskiner. Det greit det. Vi snakkes. Ha det bra.